Jag försöker till Arne Ström. Arne Ström, är du vänlig att komma till reception på däck nummer 3? Det finns en Hans Peter Hartman, du får komma till på det reception av däck. Det är bra, tack.
Ladies and gentlemen, we'd like to remind you that all passengers will have their dinner at 7 o'clock. Meine Damen und Herren, bitte erinnern, dass alle Passagiere essen heute um 19 Uhr.
De skulle ha vært på vei over Folla på Trøndelagskysten, men ligger fortsatt landfast i Molde. I går kveld støtte hurtigruteskipet Kong Harald på bunnen av Lepsøyrevet på vei fra Ålesund til Molde. Flere av passasjerene satt midt i middagen. Vi forstod det, ja, at han var borte i nok. Enten rakkegods eller et skjer. Ja, hvordan det da? Ja, det ristet i båten. Og... Det bråkte litt. Det var sånn skrapelyder. Vi ser at vi har det såkalt Lepsøyrev med ringe. Rødlysbøye, fikk vi var selvfølgelig i Mellabøye, og trapp sannsynligvis den steinen der som 5,4 meter. Og da hadde dere en klaring på båten på? Cirka 40 centimeter var det vi trodde, men det hadde vi tydeligvis ikke hatt. Berøringen på Lepsøyrevet satte en stopper for påskeseilasen til Kong Harald og de 227 passasjerene ombord. Med en 50 meter lang skrape og hull i to tanker på styrbordside ble det umulig for nordgående hurtigrute å fortsette til Kirkenes. Lepsøyrevet er ikke problematisk, men det er veldig trangt. Ja. Det er ikke vanskelig å gå der, men det er trangt. Ja. Ser du i dag at du kunne gjort noe annerledes? Selvfølgelig. Det skjønner jeg jo alle. Hva burde dere gjort? Nå, vi kunne jo stoppet og ventet. Det vakthavene på broa ikke hadde tatt høyde for, er at påskeseilas alltid byr på ekstremt lav vann. Men det sjekket de først etter bunnberøringen på Lepsøyrevet. Etter at vi forstod at vi var på grunn, ja. At vi var nede i bunnen, så tok vi sjekket i tidevannstabellen. Da ser vi at det er klokka 18.00 i går, var det 6 centimeter, og det vi kaller for K0, og det er sånn et nivå. I tillegg så har jeg sjekket barometret for hele går. Det er veldig høyt, høyt lufttrykk. Det er presset opp av, så vi ser at vi hadde ekstremt lavt tidevann i går. Det har en sammenheng med påske å gjøre. Langfredagen er den dagen i året vi har lavest nivå på havet i Norge. Et lavvann som har ført til at de fleste passasjerene nå må vente på neste hurtigruteskip som kan berge en lenge etterlengtet påskeferie langs norske kysten.